Og Mikkel, vi har jo sett at Sverre er ganske tøft å fighte, akkurat som vi så Henrik Kristiansen var mot Choi tidligere. Ja, Sverre, han har fått et kjempeløft i år, og ikke minst forrige helg også, der han satt vel ny, holdt på å si internasjonal personlig rekord i plassering i Torino, ble han opp 8 der på 5000, så Sverre forventer vi litt av hvert her i dag. Ja, og for Sverre så gjelder det som for søsteren Maren, det gjelder å kvalifisere seg til 10.000 meter gjennom en plassering blant de seks beste på 5.000 meter for Sverre, 3.000 meter for Maren. Nå i første gang så tror jeg for Sverre handler om å komme seg inn foran Røyler. Gjør han det, så har han definitivt gjort jobben sin, så får det andre bli som det blir. Ja, det er jeg enig. Det er en bra vurdering av ståa. Vi har altså fire par foran oss før ny vanning da. I det andre, Denny Morrison. Det skal bli spennende å se hva den unge kanadieren har på lager. Det er klart at de som står på tribunen her, de venter på sine nederlandske favoritter. Og det er jo mange av dem. Og den aller største er vel Sven Kramer. Det er han de håper på skal klare å bli verdensmester for første gang. Her står Sverre klar. Sverre Haugli, som er 24 år, og som vi har nevnt skal møte Justin Vasiljevic. Ja, og Justin Vasiljevic, han har vært nummer 13 på 500 tidligere i dag med 37.09, mens Sverre Haugli har vært nummer 19 på differensen der imellom. Den 5,5 sekunder i Vasiljevic sin favor. Vi må si at vi er veldig godt fornøyd med det Sverre presterte på 500. Han satte personlig rekord på distansen. Og da kan ingen forlange noe mer når han gjør det beste han noen gang har gjort som debutant i et internasjonalt mesterskap. Og er på hugget her, åpner på 18.8. Det ser jo ut på mange måter, Mikkel, som av søskenpar Haugli, så er det Sverre som har dette, som har det i år, for å si det sånn. Ja, det er Sverre sitt år i år, og så får vi satse på at begge blir stabilt gode årene fremover. Ja, det er i hvert fall et meget lovende og veldig sympatisk søskenpar som representerer Norge på skøyteisen. 30,4. Tidele raskere på Vasiljevic. Ja, og det er halv sekunde raskere det enn Johan Røyler. Det er en veldig fornuftig åpning av Sverre her, og ser som han finner en god, fin rytme og godt i gang her nå. Det ser jo ut på Sverre, jeg tenkte på det når han gikk så bra i Torino. Det ser jo ut som han har mer krefter å kunne sette inn. Han ser også fortsatt ut til å kunne ha mye å gå på når det gjelder muskulatur, synes jeg. Han nok blir atskillig mye sterkere og kraftigere i disse lange, slanke lårene sine. Vasiljevic er jo en mann for Vancouver i 2010. Er bare 21 år. Er juniorverdensmester. Ikke i fjor, for det tok Bøkko seg av. Her går det bra. Fortsatt går de godt under 31. Ja, og det er 1,3 sekunder raskere enn Johan Røyler, men de skal nok ha litt å gå på i forhold til Johan Røyler, fordi at Røyler han avslutter sterkt. Ja, han avslutter sterkere enn de rundetidene disse to varter opp med nå. Men det er helt klart at det er Sverre som er på hugget her. Det er han som vil ha kommandoen. Går flott. Fortsatt flott på skøyter, synes jeg. 30,6 på begge. 2.21,4. Ja, og 1,7 sekunder raskere enn Røyler. Veldig, veldig jant og fint av Sverre her, men han må også ligge her inn, altså. Ja, det er nettopp det. Det er det, men det var det vi var litt grann tvilsomme til under 5000 meteren i Torino, Mikkel, men han gjorde det da. Han holdt dette jevne kjøret. Definitivt, så han er jo også en type løper som ofte går jevne og fine løp. 2.52,3 og 30,9. Ja, 1,5 sekund før Johan Røyler. Nå får han en fin rygg på vekslingssiden der. Legger seg i ryggen på Vasiljevic. Tjener litt på det. Justerer farten sin. Er på høyde med kanadieren ved inngang til svingen.
og har fortsatt kommando i dette paret. Og når han har styrt dette så langt, så skal han helst også styre det inn og knappe noe inn på den ledelsen som Vasilevic skaffet seg til Haugli på 500 meter. Men begge måtte over 31 nå. 31-1. Ja, og nå er det bare 8 tideler raskere enn Røyler. Det er viktig for Sverre her nå at han får en positiv tilbakemelding nå på neste rundetid. Ja, nå er det om å gjøre og klore seg fast til 31 og helst litt grann under. Jeg tror nok kanskje at det blir tøft å hamle opp med Johan Røyler. Jeg tror den avslutningen herfra inn var for sterk av svensken. 3.54.7 og 31.2. Ja, nå bare tidelen raskere enn Røyler. Og vi ser også nå at Vasilevic hadde 4 tideler raskere runde nå, og nå er det Vasilevic som kjører. Nå må Sverre svare. Nå må svare, og det fikk han også beskjed av Peter Müller på vekselsiden her. Ja, hvordan sier Peter det? Jeg tror ikke jeg skal ta på norsk TV, men han har i hvert fall et ganske tydelig kroppsspråk. Ja. Og så er Vasilevic kommet absolutt på talefot igjen. Han har nok en sterk runde her på 30,8. Nå er det han som kjører, Ingvar. Ja, og det ligger nå etter Johan Røyler for første gang. Nå må Sverre Haugli fra Jevnaker skjønne at det er alvor. Det virker ut som han gjør også. Det ser slik ut, så han gjør forsøket på å svare. Men det er Vasilevic som leder med noen få meter i indre. Også han begynner å merke kjøret nå. 4.57 blank og 31.2 på Vasilevic. Ja, 1,7 sekunder etter Røyler. Kjører Haugli en bra vekslingsside og en bra innersving her nå. Så er han nesten på høyde igjen, Mikkel. Ja, da, han, nå er det viktig for han å utvigne. Ja, han må gjøre det, men han er litt på etterskudd ved utgangen av svingen. Men han har svart. Han er mye nærmere. Han er nesten på høyde. Dette her er ikke avgjort. To runder igjen. 5.28.8, 31.7 på begge nå. Ja, og da er differansen 3,1 sekunder frem til Johan Røyler. Ja, da kan det bli et problem for disse to å komme seg under 6.30, der Venemars ligger på 6.29.65. Det hadde vært all right å ha Sverre foran det, men nå har han nok å bestille med Vasilevic som leder indre. Det er Sverre som har siste indre. Og Vasilevic har skaffet seg 5-6 meter. 6-0-0-8. 31-9 på begge. Men Sverre, dette er ikke tapp. Dette kan du vinne med en skikkelig siste runde. Det er Vasilevic som skjønner mest alvoret, synes jeg. Jeg tror det er mer enn 12 meter mellom de ved inngangen til svingen. Jeg tror Vasilevic vil ha en liten ledelse ved utgangen. Det blir fortsatt en meter eller to, og Sverre er ut av det. Det er Vasilevic som var sterkest, og får 6.33.12. Svak siste runde, 6.33.87 på Sverre Haugli. Og disse da inn på tredje og fjerde. Og i sammendraget så ser vi at Vasilevic går inn på fjerde, mens Sverre går inn på sjuende, plassen foran Henrik Kristiansen. Det er temmelig jevne, Henrik og Sverre. Det er tydelig at de sliter. Du får ikke noe gratis på Tialf stadion denne kvelden. Det er helt tydelig at de får det fælt på slutten her. Og jeg begynner å tvile sterkt på den verdensrekorden til Kramer. Ja, det tror jeg. Jeg tror de skal få nok å bestille med å flytte på banerekorden, ja. Den er jo sterke 6.14.90, og det å gå under det vil være en bra prestasjon, tror jeg, på slik forholdene er her i kveld. Her har vi Tobias Schneider fra Tyskland. Han gikk over ende på 500 meter. Skal gå mot kanadieren Denny Morrison, som gjorde en gnistrende 500 meter og vart nummer 2 med 35.81. Begge har personlige rekorder på 6.24-6.25. Ja da. Og det er ikke mange 5000 meter Denny Morrison står bokført med denne sesongen, men han har gjort 6.28, mens Schneider har gjort 6.25. Og jeg går ut fra 6.28, det har Morrison gjort i Calgary.
mens Schneider har gjort 6-25 i Europa. Så på papir sånn sett så tror jeg nok at Schneider en bedre 5000 meter løper. Men han har altså gjennom en meget god 500 meter skaffet seg en sterk posisjon, Morrison. Og kan han gjøre en sterk 5000 meter også, så kan det gå mot en ny sterk plassering i VM-allround. Han klarte å kile seg inn mellom Eskil Ervik og Håvard Bøkko og bli nummer 5 i VM i fjor. Det var overraskende for de fleste, for han var veldig flink til å skjerpe seg og motivere seg både for 5 og 10 000 meter. Spørsmålet bare om han har tatt noen ytterligere steg på de lange distansene og en sterkere langdistansløper denne sesongen enn fjorårets. Schneider i ledelsen, 1.20,9, 30,2. Ja, det var sterke rundetid. Det var to tideler raskere enn Johan Røyler. Schneider har jo virkelig kommet denne sesongen og meldt seg skikkelig på. 25 år han blitt og har han har en 16. plass fra VM Allround i fjor. Han ble nummer 7 i EM i år. Og da ble han nummer 10 på 5000 meteren. Det var litt skuffende den første dagen hans da. Skuffende ble det første dag her også med fallet på 500. Men nå passerte han en rundetid på 30 blank og lå da 1,2 sekunder før Johan Røyler. Ja. Han ingen smågutt Schneider. Han vil vel bevise nå for tyskerne og for treneren og seg selv at hadde jeg holdt meg på beina på 500 meter så kunne dette blitt et meget bra mesterskap. Men å ligge ned mot 30 blank i tøffeste laget tror jeg på Tialt stadion i dag for en løper av Schneiders format. Men vi får se. Ja, det har litt trøbbel ved utgangen av svingene. Skulle vel hatt litt bedre innganger og fått litt bedre utganger. Og så må vi følge litt med Morrison som oppe i 31.3 nå. Vi må jo ha Morrison og sammenligne han med Venemars, og der det ikke mye å gå på for Morrison. Nei, det det ikke. Det to tideler, og det betyr at Morrison må inn på 6.29.45 der som han skal greie å ta Erben Venemars i sammendraget etter to distanser. Ja, jeg tror ikke han taper så veldig mye til Morrison nå, som til Schneider, unnskyld, som nå måtte opp i 31 blank, og Morrison kjørte to tideler raskere på den runden. Ja, 1,3 sekunder før Johan Røyler ved denne passeringen. Ja. Morrison hadde 30,8 som vi så, så han har en bra følge nå. Ja, han gjør det. Han åpner litt pent og pyntelig, Morrison. Og hvis han klarer å kjøre litt bra nå inn, så kan det bli en veldig bra tid og en veldig bra plassering etter to løp. 3000 meter plasseres for Schneider. 3.54,6 og måtte opp nå i 31,5. Jeg syns nok, som jeg sa, at det for Schneider å gå ned mot 30 blank, det tror jeg det tøffeste laget. Det klarer han ikke. Nei, og nå taper det jo også til Røyler. Lå faktisk bare to tideler før Røyler når det var fem runder igjen. Virker litt urutinert det han holder på med, Mikkel. Ja, det det, men jeg holder på å si, de aller fleste går ut en fart som det egentlig må ha i forhold til hva de har prestert før i år, og så får de ikke svaret fra forholdet av isen, og så blir det da naturligvis tomt på slutten. Ja, 32-2 på Schneider, og nå kommer Morrison som kule, selv om det ikke går fortere enn 31-4. Nå det Morrison som har taket på dette, men sannsynligvis så vil Schneider svare. Han har vel ikke lyst til å tape for en skal vi se, sprinter mellomdistanseløper. Svarte litt nå. Må skjerpe seg kolossalt for å holde Morrison fra livet, tror jeg. 4.59,3 og 32.4, mens Morrison har sterke 31.5 og gir seg ikke. Ja, det blir da 4 sekunder etter Johan Røyler. Ja, da kommer de til å havne godt over 6.30 for
Røyler hadde så sterke rundetider på slutten. Ja, og de ligger for låg faktisk og etter, et sekund etter Haugli på dette tidspunktet. Og nå det kanadieren som i førersetet. Nå får han nok med å henge på her, Schneider. Synes han vanger litt mye fra sin side, får ikke dette til å stemme teknisk. 31-4 av Morrison, 5-31-5. Ja, da går dette mot ei tid godt opp på 6-30-tallet. Ja, da får han trøbbel med Sverre Haugli, og med kanskje også med 6-36-94 som Kristiansen har. Og han kom tilbake, Schneider. Han kjemper og kjemper med alt han har. Hvem vinner dette parret her? Jeg tror det blir Morrison, ja. 6-0-3 blank og 31-5. Men Schneider hadde en 31-4-runde. Schneider har ikke lyst til å tape for kanadieren, som nå kommer bra bort på vekslingssiden, men han sliten. Han har ikke så veldig mye mer på lager. Og kanskje kan Schneider gjennom en bra ytre klare å holde han fra livet. Ja, han klarer faktisk det, Schneider. Men se hvor sliten han han langt ned i kjelleren for å ta denne parseieren. Og 6-33-93, det var akkurat der vi skulle ha han bak Sverre Haugli. Og 6-34-67 på Morrison. Jeg synes han sliter nå, Schneider. Han ikke der hvor han var på sitt beste tidligere denne sesongen. Han har definitivt en fallende formkurve, Schneider, og det klart han vel ikke supergira heller etter at han var veldig klart på 500 meter. Nei, det klart du mister mye av motivasjonen når det skjer, det klart. Det skjønner jeg godt. Men svensken, han leder fortsatt han da. Ja, han gjør det med 6-26-96, og på andreplassen har vi altså fremdeles også Erben Vennemars med 6-29-65, og så har vi Vasilevich på en tredjeplass med 6-33-12. Jeg synes det veldig hyggelig at Johan Røyler fikk det dette 5000 meter løpet så godt som han gjorde. Han var jo treningskamerat med de norske løperne inntil ting skjedde, og det ble litt uvennskap, og svensken måtte trekke seg fra samarbeidet med nordmennene. Det ser ut til at han klarer seg på egen hånd. Skåbrev legger i vei med 18-4. Ja, det var vel faktisk dagens nest raskeste åpning. Og Skåbrev, han gjorde jo en god 500 meter, vart nummer 6 med 36-43, mens Hiroki Hirako, som han går mot fra Japan, vart nummer 19 med 37-64 på 500. Skåbrev debuterte i VM i 2004. Da ble det niende. Det ble niende også på hjemmebane i Moskva i 2005. Også på 5000 meter i fjor så gikk han i par med Vasilevich. Og da falt de falt på likt. Husker du det, Ingrid? Ja, det husker jeg. Var en pussig situasjon som oppstod. Jeg mener det var Vasilevich som skulle i sin yttersving, falt, og øyeblikkelig etter så falt også Skåbrev. Skåbrev som 24 år, og som en sterk allrounder, og som satser friskt her. 1.18.2 og 30,1. Ja, og da han faktisk 2,9 sekunder raskere enn Johan Røyler. Skal ha for satsingen sin her, Skåbrev, det klart han også en av de løperne som vi har antatt skal ligge et sted mellom 4-5 og 8-10. Ja, der det mange. Veldig mange. Der har vi to, Bøkko og Ervik, må i hvert fall være der og helst litt bedre. Skal vi se på Skåbrev da om denne satsingen. Ja, han justerer litt, 30,5 nå, 1.48. 7, unnskyld. Ja, det blir 3,4 sekunder raskere enn Røyler, og det jo Erben Vennemars som leder i sammandraget så langt, og for å slå Vennemars i sammandraget så må Skåbrev inn på 6.23. Ja, det skal vel mye til at du kan klare det, Skåbrev. Og når vi vet at Vennemars har 1500 meter på lager i morgen, og nok halvannet sekund, kanskje to også sterkere enn Skåbrev på den distansen, så kan Vennemars klare å holde Skåbrev bak seg i dette mesterskapet når alt skal gjøres opp på søndag ettermiddag.
Kirako var en iherdig fyr under verdenscupen I Torino. Åpnet frisk og freidig og sprakk så det sang når det var 2000 meter igjen. Skovrev klatrer stadig oppover, og de nærmer seg nå I rundetid. Ja, og 3,7 sekunder raskere enn Johan Røyland når det var 20 runder igjen. Kirako kommer aldri på talefot, ser det ut til. Da må det skje noe kraftig med Skovrev I føringa her. 3.21.1 og 31 blank. Det går oppover nå. Jeg tror Skovrev skal få merke dette etter hvert, Mikkel. Ja, helt klart. Og du ser, det når det nærmer seg 3000 meter at det virkelig får smake litt av den her åpningsfarten de har lagt ut I. Vi husker også fra 5000 meteren I Torino, Skovrev var ikke patent for en uke siden, og virker ikke patent her heller. Jeg tror japaneren bak der ser en liten mulighet når det 2000 igjen. Han hadde en raskere runde også, Hirako. 3.52,3 på Skovrev. Ja, det betyr 2,5 sekunder raskere enn Johan Røyler, men det begynner nå å spøke også for Johan Røylers tid her. Å ja, jeg tror nok vi må sammenligne... Ja, jeg tror han kan få trøbbel med 6.33,12, ja. Som Vasilevic har på tredje plass. Ja, så har vi Haugli på fjerde med 6.33,87. Ja, det kan også bli tøft, tror jeg. Vi kan se det litt grann an. Kirako, iherdig han. Ja, nærmer seg ikke mye, men det jo kanskje en liten tanke nå også. Men Skåbre holder seg litt I overkant av 31. 4.54,7. Og Hirako med 31,8 så taper du. Ja, og han lå her 2,7 sekunder før Sverre Haugli. Ja, det blir mye tripping her, synes jeg, med Hirako, Mikkel. Ja, han begynner nå å skylle litt vinkler I knærne I svingen her, så han tror jeg definitivt ikke tar en Skåbrev. Skal vi se, Sverre. Nå hadde han 5.29,2, så det burde gå veien dette på Skåbrev. Vi ser at han ute og kjører nå. Ja, han veldig flink til å holde farten oppe, synes jeg. Kjemper bra med seg selv, Skovrev nå. Og har svart ettertrykkelig på angrepet fra japaneren, og avvist det kontant. Nå hadde Sverre 6.01,2. Og her får Skåbre når det ringer 5.57,9 og 31,7 og går klart inn foran Sverre. Og kan vel kanskje gå inn til tredjeplassen her. Ja, med en sterk avslutning så kan han kanskje tro Erben Venemars også. Ja, men det ser vel kanskje ikke helt slik ut. Nei, 6.29,65. Tok seg sammen virkelig Skåbre når det gjaldt som mest. Og det får han lønn for. 6.29,65 klarte han ikke, men 6.29,91, det holder til tredjeplassen det. Og klarte å kile seg inn da foran Vasilevic. 6.35,50 på Hirako. Og dermed så går han inn foran Henrik Kristiansen. Skåbre går inn på tredjeplass som vi har sett I sammendraget bak Venemars og Morrison. Sverre, vår bestemann, etter to løp, på 9., mens Henrik på 11. Her sitter Anne-Marie Thomas. Vet du hva hun gjorde? Ove, ja? Nå har jeg Sverre her, så kan du få et par spørsmål med. Ja, jeg kan ta fortellingen om Anne-Marie Thomas etterpå, jeg. Hei. Hei Sverre, hvordan går det? Nei, det går greit. Ja, du fornøyd? Jeg hadde egentlig håpet på å gå litt fortere, ja. Men jeg kjente egentlig at jeg måtte starte å jobbe ganske tidlig. Ja. Hvordan var isen? Nei, jeg tror ikke
isen så veldig mye å klage på. Jeg hadde håpet å få litt mer ut av den, men det jo kjempe, kjempe moro å gå her med så mye folk og sånn. Det helt rått. Ja, du har, jeg synes du har hatt en bra dag, en bra debut i VM-sammenheng med pers på 500 meter og en bra 5000 meter på 6.33,87. Ja, det går stadig rett til veien. Det første året her, og jeg må lære noe hele tiden, og jeg må tørre å bli litt tøffere med meg selv tidligere i uka. Sånn. Men nei, det har vært en veldig god dag for meg. Ja, kjempebra det, Sverre. Men det blir vel tøft nå å kvalifisere seg til 10.000 meteren? Ja, jeg hadde egentlig ikke forhåpninger om det, men jeg hadde som mål å få gå EM, og det gikk over all forventning, og dette her en bonus. Så ja. Jeg kan se på det store her, og jeg har virkelig lyst til å lære å komme tilbake og til å vise meg sterkere til neste år. Mikkel og jeg har sagt at av søskenpar Haugli så er det Sverres sesong i år. Ja, Maren har ikke hatt det så lett. Hun er vanvittig tøff og trener mye. Og, hvis vi har tålmodighet så kommer hun til å komme tilbake et knallstert. Det ingen tvil om. Det gjør hun helt sikkert. Og jeg tror du har i hvert fall fått en motivasjon gjennom denne sesongen her til å satse skikkelig videre. Ja, absolutt. Og nå har jeg fått sett hvordan det og jeg skal innrømme. Det har vært fryktelig mye reising, og jeg lærer noe hele tiden. Og jeg vet at når dette har fått satt seg litt, så kan jeg komme tilbake og gjøre det. Heve meg enda to ak. Kjempebra, Sverre. Da får du ta og spise og hvile og sove godt i natt, og komme sterkt tilbake på 1500 meter i morgen. Takk skal du ha. Og da Chad Hedrick, verdensmesteren fra Hamar i 2004 i gang. Ja, da, det han. Han kommer ut på oppløpssiden nå fram mot passering 9 runder igjen, og han går i par med Matteo Annesi fra Italia. Et 50,5 hadde han nå 30,5 i rundetid, og det betyr 1,6 sekunder raskere enn Johan Røyler. Og det tror jeg Chad trenger, ja. Det veldig spennende å se hva han i stand til å gjøre her nå, Mikkel. Han har vært en skygge av seg selv så langt denne sesongen. Ja, det spennende å se. Han har definitivt bedre plass i trikåen nå enn han hadde tidligere i sesongen. Ja. Han har nok lagt på seg litt den godeste Chad Hedrick. Han har hatt noen gode dager med foredrag og konferanser etter OL-medalja. Men jeg tipper det at Chad Hedrick har ikke sagt det siste i skøytesporten. Han kommer nok sterkere tilbake, og når vi nærmer oss et nytt OL, så er han der. Kanskje allerede neste sesong er han tilbake i virkelig god form. Her hadde da Johan Røyler 2.53,8 og 2.52,4 og 31,1. Det går gjerne veien nå for amerikaneren. Ja, det gjør det, fordi at han ikke mer enn 1,4 sekunder før Johan Røyler. Nei, jeg tror det er å håpe på julenissen at han skal klare Johan Røyler. Da tror jeg han virkelig må ha noe på slutten her, som jeg ikke tror han har nå. Nå får han 3.23,6 og 31,2. Ja, og taper til Røyler nå bare 7 tideler før. Han er vel i ferd med å gjøre noe av det beste han har gjort denne sesongen. Det beste er altså 6.25,47, men det er over there, og der er jo isen noe helt annet enn enn det en i Europa. Ikke bare isen, men høyden og luftmotstanden og alt sammen er jo fordelaktig. 3.55 blank og 31,3. Ja, og to tideler svakere enn Johan Røyler, og det betyr også at han faktisk bare var to tideler raskere enn Sverre Haugli på dette tidspunktet. Ja, det er nå løpet begynner, og det er nå at Røyler begynte å kjøre. Jeg tror vi skal gå over til et annet skjema ganske snart. Annesi har satt pers denne sesongen, han. 6.29. Ja,
begynner å nærme seg 32-tallet, Hedrik. 4.26.6. Ja, og da det 1,4 sekunder etter Johan Røyder, og det seks tideler etter Skalle Haugli. Oi, oi, se på dette her. Nå det slutt. Men i glansdagene så var han jo fabelaktig til å ta seg sammen. Men nå kommer Annesi nærmere og nærmere. Og det et kolossalt svakhetstegn for Chad Hedrick. 4.58.6, 31.9, halv sekunde var han raskere enn Annesi. Og Derek Parra prøver å mane Chad til innsats her, men han så sliten nå. Men han vil vel nødig tape for Annesi, Mikkel? Nei, Chad Hedrick, han en fighter, men så det skal sies at han må ha noe fighter med også. Da. Ja. Så det tydelig at han skjerper seg her nå. Ja, han går med begge armene løs til tider. To runder igjen. 32-2. Annesi kjører nok en halv sekund raskere på den runden. Ja, lå nå etter et halv sekund etter Sverre Haugli. Ja, skal han lide samme at han blir overlistet her? Jeg tror han svarer på Annesi. Han vil ikke tape dette. Han så sliten, og han så stiv. Det går veldig sent fremover nå. Men han har så mye at han må da klare dette. Han også siste indre, så det må gå veien for Chad Hedrick. 6.03.6, 32.8. Jaha, og det betyr 2,4 sekunder etter Haugli. Det betyr to tideler før Henrik Kristiansen. Ja, det skal bare så vidt at det går det. Han svarte Chad Hedrick, hadde det lille på lager som han trengte for å holde italieneren bak seg. Henrik Kristiansen hadde 6.36.94 og 6.36.59. Det holdt akkurat å gå inn foran Hedrick. Og Annesi 6.37.51. Inntil en 9. plass og en 7. plass i sammendraget for Chad Hedrick, som en skygge av seg selv. Jeg snakket med Parra litt tidligere her i dag, og han var 110% sikker på at Hedrick kan komme til å komme tilbake. Ja. Det kan vel tenkes at han kommer tilbake, men ikke i dette VM, tror jeg. Han, nei, jeg tror uansett ikke vi snakker i år. Nei, vi gjør ikke det. Så det var vi enige om allerede for uker siden. Ja, du kan si han, men ifølge Parra da, han trengte den pausa og mye av grunnen til at han egentlig han var rett og slett drittlei for å bruke et sånt uttrykk, og han følte vel egentlig også at Sony Davis fikk alt for mye blest rundt sin person i forhold til prestasjoner og så videre, så han valgte da også å legge beina veldig høyt i litt for lang tid. Ja, det er jo rart med amerikanerne og olympiske leker, det er jo det som det store, og det der de kan, for å si det rett ut, tjene noen penger i bakkant av olympisk heder. Det har selvsagt Chad Hedrick, som alle andre amerikanere benyttet seg av. Og det har selvsagt gått utover både motivasjon og lysten til å trene. Og så det vel om å gjøre å få han med, da, fordi uten Chad Hedrick så han en enskild svale, Johnny Davis. I hvert fall når vi tenker all-around. Ja, amerikanere de har brukt for begge de løperne der. Men når vi har altså fire par igjen, så det fortsatt svensk i ledelsen, som vi ser. Ja, det Johan Røyder som leder med 6.26.96, før Erben Vennemar 6.29.65. Og så har vi Ivan Skåbrev på tredjeplassen med 6.29.91. Sverre Haugli er nummer 5, 6.33.87. Så har vi Henrik Kristiansen på en tiende plass med 6.36.94. Ja, og i sammantaget så det Erben Vennemar som leder før Morrison og Skåbrev. Ja, det kan vel si at dette vel litt oppskriftsmessig. Johan Røyler kanskje litt overraskende at han nå endelig har kommet tilbake etter sykdom og fått det til. Han har nok enda mer på lager, og det kan tenkes at den så sterk. Ja, jeg tviler på at det holder for Johan Røyler til å kvalifisere seg til 10.000. Jeg tror plasseringen nok jeg ville forundre meg om dette ville holde til en plass blant de seks beste på 5.000 meter. Men det gjenstår å se.
Når vi ser på vinnerne på 5000 meter de siste årene, så det stort sett nederlendere det. Bortsett fra i 2005, da Øystein Grødum knallet til i Moskva og vant både 5000 og 10000 meter i det verdensmesterskapet. Det var jo Øysteins store sesong. Den sesongen her så har han slitt. Han har vært reserve til dette mesterskapet, men nå han på vei hjem til Arendal, Mikkel. Ja, han på vei hjem til Arendal. Han har vært her frem til i dag, og han meldes å være i stor framgang, samt at vi fikk jo sett den også på trening i dag tidlig, og det var bedring definitivt. Så det store gjenstår for Øystein denne sesongen. Han stiller jo på 10.000 meter i verdenscupen i Erfurt lørdag om en uke. Og så bærer det da rett over dammen til verdenscupfinale i Calgary og VM enkeltdistanser i Salt Lake. Og her Sven Kramer på vei i tunnelen. Og på vei inn til indre bane, sammen med Johnny Davis. Han har ingen problem med trappen i hvert fall. Og her da, Håvard Bøkko klar. Gikk en bra 500 meter i dag. Hadde vel håpet at vi skulle ha Håvard i enda bedre form. Men vi litt usikre. Vi håper at han skal kunne gjøre en sterk 5000 meter, til tross for at han har vært ute av konkurranser en liten periode. Bøkko har gjort 6.23,90, mens Olde Høfel har vært ned på 6.21 som nevnt, og nok full av selvtillit. Men det også Hallingdølen. Og nå gjelder det bare å ikke være for forsiktig i starten her. Håvard må våge, skal han få noen resultater. 18-2. Ja, og det 8 tideler raskere enn Johan Røyler som altså leder. Ja da, han forteller helt klart, Håvard, at jeg gir ikke ved dørene ved mot en konkurrent som jeg var bedre enn i fjor. Og har vel en liten ledelse i yttre bane her. Nederlenderen har også tatt et steg, kolossalt steg, i løpet av en ukes tid nå. Se på dette, 29-1 og 29-2 av disse to 20-åringene. Ja, det 2,4 sekunder raskere enn Johan Røyler. Ja, de kan hente mye på svensken på de første rundene her. Og det kommer til å bli et rivende oppgjør fra runde til runde. Håvard med litt ønsketenkning. Nei, det skal jeg ikke gjøre, for det var Olde Høfel som var foran i ytre. 29-5. Ja, det 4,1 sekunder raskere enn Røyler. Ja, dette forteller at vi kan nok få en vinnertid her og ny banerekord rundt 6-12. Det veldig bra åpning av begge som løper her nå, og det viktig at Håvard nå med Olde Høfel videre rundt her nå. Ja, der tappte han noen meter. Han skikkelig i draget. Ser vi at Olde Høfel har fått en litt annen måte å gå på. Minner litt mer om Sven Kramer nå. Litt mer sleng fra side til side. Håvard må justere dette nå. Håvard justerte nå på vekslingssiden. Nå skal han være på høyde igjen. Ja, bra. Vil selvsagt ikke tape dette her. Har kommandoen på nytt. Dette blir nok en sterk runde. 2.23,1 hadde Røyler, 2.17,2 på Håvard, 29.9. Ja, og da det faktisk altså 5,9 sekunder raskere enn Johan Røyler, og det bare 3 tideler etter banerekorden på 6.14,90. Ja. En fantastisk åpning av Håvard her nå, det en nydelig skjøteløping av moro å se på. Han så god denne gutten, og vi kommer til å ha glede av han i mange, mange år fremover. Og han får tøff fight her fra Olde Høfel, men han har kommando ytre. 2.47,4, 30,2. Og Bøkko har tideler raskere enn valgt Olde Høfel.
Håvard kjører bra der borte nå, Mikkel. Ja da, nå tar kommandoen ut fra indre igjen. Ja, det bra. Han kommer nå ved utgangen av svingen. Og banerekordpasseringen, den var 3.16,8. Og her kommer Håvard med en liten ledelse. 3.17,7. 30,2. Ja, og det bare 9 tideler etter banerekorden. Ja, dette meget bra. Det det ferdig med å gjøre sitt beste løp noen gang, Håvard. Men kan han klare å stå dette inn da? Han får fortsatt godt følge av sin argeste konkurrent i fjor. Nå det han som har kommandoen i Ytre. Det 2 harde 1000 meter igjen. 3.47,8. 30 blank på Oldehøfer. Ja, og da går dette faktisk, det bare 1 sekund etter banerekorden, og da tror jeg også vi skal ta med oss her at for å gå opp og ta leiinga i sammandraget etter 2 distanser, så må Håvard inn på 6.21,74. Da går han forbi Erben Vennemars etter 2 løp. Det klarer han. Fantastisk skjøtløping av Håvard her nå, det ordentlig, ordentlig bra. For en sving han gjorde der. Og du verden, han i kommandoen igjen. Han gir seg ikke nå. 29,8. 4.17,9. Ja, bare 9 tideler etter banerekorden. Kneip faktisk en tidel på banerekorden på den runden. Heia Håvard Bøkko, står det på plakaten her borte. Heia hele Hallingdal, sier vi i boksen og på indre bane. Og nå kjører han bra i ytre. For han vet at Oldehøfer er så sterk i indre. Det skulder ved skulder. Det en kamp vi elsker å se. Med nordmann i kommando ytre. 4.48 blank. 30,1. Ja, og det 1,5 sekund nå etter banerekorden. Skjønner dere, folkens, hvor god denne gutten er? Så nå kjører han igjen. Nå vil han lede ved utgangen. Han kjører nederlenderen i senk nå, jeg redd for. Det der tror jeg var støt han trengte. Ja, tror det var meget bra. Kikket litt ned på skøytene ved utgangen her nå. Men det Håvard som virkelig har føringen når det 200 igjen. 5.18,4. 30,3. Ja, og da det 2,8 sekunder etter banerekorden. Å, han kikker seg litt ned. Han sliten, Håvard, nå. Han har ikke konkurrert på lenge. Han har ligget i sengs i 10 dager. Han mistet 5 kilo, men han tilbake igjen. Og han sterk som et uvær. Han har klar føring på Aldehøfel, som nå i trøbbel. Og det Håvard som siste indre. Leder med 10 meter. 5.49,2. 30,8. Og 4 sekunder etter banerekorden. Ja, det blir en tid. Ja, det 6.18. Og det kan være en ny personlig rekord for Håvard Bøkko. Den har han på 6.18,93. Han tar dette parret. Det var en forferdelig kamp de to mellom. De har hevet seg betraktelig fra i fjor. Nå kommer Oldehøfel. Kommer han fort nok? Det var nære på. Uffa meg da. 6.20,34. Det holdt for Bøkko. Det var litt av et par. Og ledelse i sammendraget på Hallingdølen. Du verden, hva disse gutta fra Hallingdal gjort da? Ådne Søndrål, Håvard Bøkko, vi tar med Kristoffer Rukke, og vi tar med Mikkel Stølen, og vi tar med denne kobøyen, som nå virkelig har gjort Shadow til en fremragende løper. Jeg nesten snur meg, jeg synes det er helt fantastisk ut fra de forberedelsene Håvard har hatt, og måten han løste den 5000 meteren her på, det super, super imponerende. Jeg har ikke sett maken. Når jeg tenker på hva han har vært gjennom de siste dagene, og når vi kaller han Shadow Mikkel, så det et tilnavn han har fått da han gikk som en skygge bak de mer etablerte løperne. Men nå stiller han dem i skyggen. Ja, det var jo, når Håvard kom inn på laget, så var han alltid, som vi sier i Hallingdal, hakk i hel. Ja. Og for Peter da, så ble det Shadow. Så da, Enrico Fabris. Nå fikk du vel litt å tenke på. De gode, disse ungdommene. Men han bra også, 25-åringen fra Italia, som møter Arne Dankers fra Kanada.
Ja, Fabris var jo nummer 4 på 500 meter med 36-27, mens Dankers var nummer 23 på distansen med 38-42. Ja, det er klart at Fabris er i stand til å gå mye, ja, gå noen sekunder raskere enn Håvard og Walter Oldehøfel har gjort. Men 6-20 er en meget bra tid her. Dankers klarer ikke følge med. Håvard åpnet på 47-4. 48-4 på Fabris og 29-5. Ja, det blir sekunde etter, og i sammandraget i forholdet til Håvard Bøkko så hadde og har Enrico Fabris 3,1 sekunder til gode om å inn på 6-23-43 for å gå forbi i sammandraget. Ja, det bør Fabris klare, men han kan ikke tillate seg noe som helst slurv her. Han må være fokusert og ha blikket godt rettet mot rundetidene til Bøkko. 1.18.5, 30,1. Ja, 1,3 sekunder etter Håvard. Ja. Det som blir interessant å se med Fabris i dag, det er jo egentlig det han er ferdig med å gjøre nå, åpningen hans, for at på slutten så kommer han stort sett bestandig. Og spørsmålet var jo om han forrige helg i Torino sparte seg litt, eller om det var den kapasiteten han har nå. Ja, for da gikk han litt sånn rolig ut, og så klinket han til med 2.28 runder bare for å vise styrke. Det var en maktdemonstrasjon han gjorde der. 1.48.8 nå, 30,3. Dankers er raskere på runden. Ja, det er 1,5 sekund etter Håvard. Ja, og det er altså sterke saker Håvard varter opp med utover her. Det er ingen veldig, ja, det er kanskje et par på slutten der, 30,8 og 31 blank. Det kostet mye på de aller siste rundene, men 2, 18, 9 og 30 blank på den runden. Ja, de tapte faktisk der og til Håvard og ligger nå 1,3 sekunder etter. Han får ikke så mye på Dankers. Dankers, som er en meget bra langdistansløper, har gjort sterke 6.15.44 denne sesongen, og har sesongens nest beste tid. Det er bare Kramer som har vært bedre, men det er jo 6.15 fra Calgary, og nå ser vi at han sliter. 2.48.9 og 29.9 på Fabris. Ja, og differensen er 1,4 sekunder til Håvard Bøkko. Han vil nok klare det. Det koster mye nå, men her må Fabris komme seg så langt under 6.20 han bare makter, og da kan han ha noe på lager mot Kramer og fortsatt være med og kjempe om gullmedaljen, for det ser ut til at det er han og Kramer som etter 500 meter er de sterkeste favorittene. 3.18.9 og 30 blank. Ja, 1,2 sekunder etter Håvard Bøkko. Sliter altså med å komme på talefot med Bøkko. Men frykter at han har noe på lager til slutt som vanlig. Men det har selvsagt også kostet italieneren en god del allerede, Mikkel. Ja, det har det. Han går fortsatt nydelig på skøyter. Det er jo veldig, veldig pent å se på Fabris, men han bør ikke vente for lenge med å kjøre de her etter under 30-rundene sine, hvis at han skal klemme til mot Kramer her nå. Ja, kneip inn litt på Håvard på den runden, og ligger nå bare sekunde etter. Ja, da tok litt nå, og han kan nok klare litt denne gangen også, når de skal opp til 3400 meter. 4.17.9 hadde Håvard, og her kommer Fabris på 4.19.2 av 30,1. Ja, og det er 1,3 sekunder frem til Håvard. Ja, det kan altså ikke bli snakk om mye som Fabris slår Bøkko med, og det forteller om framgang for Hallingdølen. Han er i kolossal framgang. Ja, det er kjempebra. Jeg synes faktisk at Fabris griner litt på nesa her nå. Det er ikke dermed sagt at ikke han ikke er under 30, men det ser ikke helt 100 ut. Ja, 30,1 hadde Håvard. 30 blank for Fabris og henter bare en tidel. Og vi ser han biter tennene sammen skikkelig der borte nå. Ja, differensen er 1,2 sekunder. Ja, det skulle ikke forundre meg om... Jeg har fortsatt tro på at Fabris klarer det på de to siste rundene, hvor det var altså litt for mye å hente, eller litt lett å hente inn på Håvard, 30,8 og 31 blank.
Nå det 30,3 som gjelder. Nå blir det 29,9. Der ser vi det. Det går mot slutten, og da får han opp farten. Fabris. Ja, 8 tideler nå etter Håvard. Og stor fart klarer han å sette opp nå. For nå kampen mot Kramer det handler om, og ikke seieren over Bøkko. Nå kjører han med alt han har for å skaffe seg noe som omtrent like bra som Kramer på 5000 meter. Håvard hadde 30,8, og her kjører han 29,8. Ja, og da han bare tidelen før Håvard. Ja, det klarer han. Han klarer en 31 blanks runde som Håvard hadde. Han kan tillate seg 30,9, så han tar nok den seieren over Håvard forløpig. Men det Håvard som i støte, Fabris. Det Håvard som har gjort det gode løpet. Det han som nærmer seg verdenseliten på 5000. 6, 19, 10 og 29,9. Det en sterk avslutning. Og 6, 24, 29 på Dankers. Ja da. Men der fikk vi svaret, Mikkel, ja, på hva Håvard Bøkko har gjort her i kveld. Du får ikke noe bedre målestokk enn det der. Fantastisk løp av Håvard. Ja, det utrolig bra. Vi så det jo også i Kolalbo under Europamesterskapet, at Håvard var vår beste mann på 5000 meter. Jeg tror Eskil var litt dårligere enn vanlig da. Så jeg har håp om at vi skal ha Eskil Ervik inn foran Fabris. Og at han skal tørre å følge med Kramer som han møter nå i det kommende paret. Og da det Fabris i tett da foran Bøkko i sammendraget. Ja, det en hyggelig liste det. Her har vi da Eskil Ervik som står på startstreken, og han skal altså gå mot Sven Kramer. Og hør på den jubelen. Her det forventninger. Så det oser lang vei. Og det skal sterke skuldre til å tåle dette presset. Men han har sterke skuldre, Sven Kramer. Han i stand til å tukte Fabris her 6-19-10. Men han etterlot seg et spørsmålstegn etter 5000 meteren i Torino. Han virket litt svakere enn tidligere i sesongen. Men han kan ha kjørt hardt foran det løpet. Og her følger Eskil Ervik med fra start. Han våger, og han må våge. 18-3 på begge. Ja, og det går det fort unna her. Det faktisk 4 tider, eller raskere enn Fabris. Ja, nå må vi sette oss til rette her, Mikkel, for nå går det unna. Ja, men hold seg fast. Ja, du verden, se på Eskil. Kjører kolossalt ytre. Nå overrasker han Kramer, for han tror ikke at Eskil vil våge dette. Men han gjør det. Dette kommer til å bli en forrykende runde på 28! 27,9 på Eskil! Ja, det 1,8 sekunder raskere enn Fabris. Ja, dette galskap. Men det her helt i tråd med hvordan løpsopplegg de hadde planlagt i forkant. Han skulle ut og sette en støtte i Kramer, så får vi se hvem som ler mest til slutt. Han sa det da vi snakket med Peter Müller på hotellet i går kveld, så sa han Eskil Ervik har aldri vært så god som nå, og han vet det. Han vet det. Det tydelig at han vil. Han vil veldig mye. Og han vil være med Sven Kramer i kampen om seieren på 5000. I kampen om banerekorden på Tial stadion. Men nå kjørte Sven en meget sterk vekslingsside. Og ved utgangen av svingen i kommando. Du verden hvordan de har åpnet dette. Men har de åpnet for tøft? 1.44,8. 29,3. Ja, og nå faktisk passeringen 1 sekund raskere enn verdensrekorden til Sven Kramer på 6.08,78. Ja, jeg har notert det når jeg skimta ned, men det kan ikke være mulig. Det kan ikke gå. Jeg kan ikke skjønne hvordan vi skal klare det. Eskil litt på hell nå. Han har en klar ledelse ytre. Kramer i støte. 2.14,5. 29,7. Eskil måtte over 30,5. Ja, det faktisk 8 tideler raskere enn verdensrekorden. Ja, nå må du bare være med, Eskil. Du har vært sterk før.
Du har gått 6-10 når denne mannen satte verdensrekorden på 6-0-8-78. Men han mer, han detter av, han klarer ikke å følge med. Og dette et forrykende kjør. Og han meget god nå, Sven Kramer. 2.44-1. Ja, 29.6. Ja, halv sekunde før verdensrekorden fremleis, og det 4,8 sekunder før Fabris. Han nekter å tro at han skal kunne gå 6.08.78 her. Gjør han det, da han, når han kommer til Calgary i slutten av, eller begynnelsen av mars, han kommer til å gå under 6 plank. Han kommer til å være verdens første løper under 6 minutter. Se på dette, 3.13.8, 29.6. Ja, og fremleis under verdensrekorden, 2 tideler nå. Ja, da går det litt gærne veien, for verdensrekorden har nå en 29 blankrunde. Den får han trøble med, men så kan han kanskje svare på 29.6 som kommer deretter. Det blir en fabelaktig ny banerekord på Tialt stadion. Han har jo gjort 6.09.76 i Berlin. Nå får han 3.40.34, 29.6. Og 3 tideler etter verdensrekorden. Ja, han er helt fabelaktig. Men vi skal være klare over at også Eskil gjør et bra løp. Kramer ble sekundert etter 6.12 av Kempkers på veksels her nå. Ja, det var 6.12, mellom 6.12 og 6.13 jeg trodde. Men jeg overrasket over det han presterer. For nå får han 4.13.4, 29.9, taper til verdensrekordet. Ja, det ligger nå 7 tideler etter verdensrekordet, men 5,8 sekunder før Fabris. Ja, sånn som det ser ut nå, så det verdensmesteren All Round 2007 som går her. Han den sterkeste på 5000 meter. Det ingen som klarer å svare opp dette. Jeg tror ikke Davis Verheyen i det siste paret har nubbesjans mot det han presterer her nå. Han en langside foran Eskil Ervik. 4.43.3, 29.8. Og bare 1,3 sekunder etter verdensrekorden. Som nå på de to siste rundene har 28.7 og 28.1. Det kan han da ikke være i nærheten av. Så han taper nok i forhold til det. Men han uhyre sterk. Han en suveren langdistanseløper i øyeblikket. Det ingen som i nærheten. Du verden for en utvikling denne gutten har hatt. 5.13.4. Det kunne ikke bli noe 28.7-runde denne gangen. Nei, det kunne ikke det, men han ligger nå faktisk 2,2 sekunder før banerekorden på 6.14.90 som han har selv. Ja, da går det mot tipset da. 6.12. Det fabelaktig tid. Og nå det 200 meter mellom Ervik og Kramer. Han gjorde forsøket, Eskil Ervik. Men det holdt ikke. Det holder ikke for noen mot denne mannen. 5.43 blank, 29.6. Og 2,2 sekunder bedre enn banerekorden. Ja, du verden, jeg har ikke sett maken. Dette noe, det minner mest om Kasper Kerk og hans løp i Insel på 15.03, hvor han satte i gang som en gal mann. Dette var også en gal mann, men både Kasper Kerk og Sven Kramer har en styrke som ingen andre har for øyeblikket. 6.12.97. Jeg har ikke sett maken. Og Eskil Ervik, du skal ha for forsøket. Du skal ha for at du virkelig gjorde forsøket. Det bedre det enn å ikke være med noen gang. 6.28.21. 31.6 på siste runde. Inn på 7. for Eskil. Kramer tar over ledelsen. Og Eskil han går inn på 8. i samdraget etter 2 løp. Ja, det var fabelaktig, Mikkel. Ja, hva skal man si? Det en egen liga. Altså, det å gå 6-12 her i Herrenfeld, når du ser opp og sier hvor vanskelig tiden har kommet på de første 2 turene her, så det helt, helt imponerende. Ja, han så sterk at det er et eventyr å se Sven Kramer gå skøyteløp. Det spiller ingen rolle at det ikke en nordmann som gjør dette her. Det en nytelse fra start til slutt. Det en idrettsprestasjon som rager utrolig høyt.
Han har en trener I Gerhard Kemker som klarer å motivere han til å bli bare bedre og bedre. Han 20 år og har mange år fram for seg. Spørsmålet om han tar ut veldig mye nå I ung alder og at det kan slåttne. Vi husker jo hvordan Joachim Eitehage var kolossal I 2002. Og så slåttnet han mer eller mindre etter den fabelaktige sesongen. Ja, og her står Carl Verheyen på startstreken. Carl Verheyen, nummer 15 på 500 meter med 37-13. Og altså går mot Johnny Davis som var nummer 3 med 35-81. Og Johnny Davis må inn på 6-18-66 for å gå opp og overta ledningen I sammendraget før Sven Kramer etter to distanser. Ja, her Johnny Davis I gang da, med 18-8. Han nok kanskje litt betenkt etter 500 meter, hvor han ikke fikk det helt til å stemme. Jeg tror han har mer inne på den distansen. Men det kan vel hende at han har måttet gjøre litt arbeid over noen lengre distanser også denne løperen I den senere tida, og at det har gått utover sprintformen. Men nå har også Verheyen meldt seg på med en bra runde på 29 blank. Det var 1,6 sekunder etter Kramer. Kramer kjører altså en 5000 meter hvor han en gang over 30. Og det 30,1. Og det var passering 4200 meter. Og så kjørte han 29,6 og 29,8. Han kunne jo umulig kopiere de to avslutningsrundene fra verdensrekordløpet på 28-7 og 28-1 her på Tial. Men det han leverer her nå, det bærer bud om at ser ikke bort fra at vi kan se femtallet når Sven Kramer skal gå 5000 meter I Calgary og Salt Lake City. Og så Verheyen prøver å riste av seg Davis. 1.47 blank, 29.5. Ja, og da det 2,6 sekunder raskere enn Kramer. Verheyen var fryktelig nærme Kramer I Torino forrige helg, så... Differensen selvsagt omvendt her. Kramer ut til nærme det så langt. Ja. Nå melder Davis seg på. Han på høyde med Verheyen. Dette blir spennende, det. 2.16,8. Vi ser at Davis har 29,4 på runden. Ja, og det 2,3 sekunder etter Kramer. Og så kjører de veldig bra på vekslingssida. Vi går over, tror jeg, til å sammenligne Håvard Bøkko, ja. For det litt spennende og litt interessant her nå. For Håvard, når han kom opp til passering her nå på 2200, så hadde han 2.47,4. Og her kommer Verheyen på 2.46,7. Ja, og da det 20 tideler raskere enn Håvard. Ja, Håvard kjørte litt nå I overkant av 30 blank. Så det vil vel tippe I fordel Verheyen dette. Men de skal gjennomføre denne 5000 meteren sin. Håvard gjorde et meget, meget bra løp. Verheyen leder med 10 meter ytre, 3.16,5, 29,8. Ja, 1,2 sekunder raskere enn Håvard. Ja, da har han taket på Håvard og taket på Fabris, der han ligger nå og gjemmer seg bak ryggen til Davis. Han går bra Verheyen også, Mikkel. Ja, veldig, veldig jant og fint, og det en perfekt makke for Davis, for at Verheyen en av de løperne som til enhver tid går veldig jamne løp. Og denne løperen ytre her, han kan jo gjøre temposkifter, men nå måtte han over 30 her. 29,8 midlertid på Verheyen. Ja, 1,6 sekunder raskere enn Håvard, og nå 3 sekunder etter Sven Kramer. Og her I vekslinga så ja, akkurat så det holder. Du skal ikke være mye nærmere, og du ga bort ryggen din også, Davis. Det var litt tåpelig. 4.16,5, 30 blank. Ja,
Ja, og da differansen 1,4 sekunder raskere enn Håvard Bøkko og 3,1 sekunder etter Sven Kramer. Ja, det et meget bra løp for Heim gjør. Det ikke tvil om det, og det gjør også Shane Davis.